alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Gro. Jeg Pia. Og godt nyttår. Eller det jo ikke nyttår før senere da, hvis dere ser den her på nyttårsaften. Men vi ville bare lage en kjapp video og si godt nyttår til dere. Godt nyttår! Tusen takk til alle som har fulgt med oss i 2016. Jeg håper dere blir med over i 2017. En annen ting vi skal snakke om i denne videoen her er litt hva som skjer i 2017. Jobb! Fordi vi har jo hatt, jeg tror det her er andre sånn, har vi hatt to før eller en? Vi har i hvert fall hatt en, vi kan linke ned her. Vi hadde en sånn mål for 2016-video. Så vidt jeg vet, så tror jeg vi har klart å nå de målene vi satt oss der. I hvert fall det ene med antall abonnenter har vi klart å litt til. Ja. Jeg føler kanskje at vi skulle sett på denne videoen før vi filmet den her, bare for å være litt forberedt. Men sånn driver vi ikke med. Men vi vil i hvert fall snakke om litt om mål og hvordan ting kommer til å være i 2017. Det første vi kan snakke om er videoene våre. Mm-hmm. Vi har hatt det så utrolig gøy med å vlogge. Nå har vi vlogget stort sett hver dag i hele 2016. Det var vel i januar, så vi begynte vel ikke med daglig vlogging før i februar. Så... Nei, 1. februar begynte vi med daglig vlogging og sluttet aldri. Nei. Så om en måneds tid nå så har vi faktisk vlogget hver dag i et helt år. Yes, og da give me five for that. Men vi har hatt det så moro om å gjøre det, derfor så fortsetter vi 2017. Ja. Så 2017 blir det vlogg hver dag. Når det gjelder hovedvideoen, eller den andre videoen, eller hva vi skal kalle den, så blir det litt grann forandringer. I år så har vi lagt ut video hver eneste dag. Det blir for mye jobb dessverre, ved siden av jobben. Så derfor så må vi kutte ned litt. For en tid tilbake så spurte vi om meningene deres i en vlogg, tror jeg det var. Og dere var så søte og snille mot oss og støtter oss 100%, og det setter vi så pris på. Så i 2017 så blir det en hovedvideo mandag til fredag, men det kommer bare vlogg i helgen, så da kommer det ikke noen hovedvideo i tillegg. Så mandag til fredag vil dere få to videoer, altså en hovedvideo og en vlogg, og i helgen, lørdag og søndag, blir det bare vlogg. Men jeg synes jo ikke det er gærent allikevel. Nei, og for dere som nå tenker, ja, men hva skjer med mat på lørdag-videoen og bloggseriene? Jo, det skal jeg fortelle dere. Vi går over til å ha mat på mandag-videoer, så hver mandag så kommer det en matlagingsvideo, og bloggserien blir da flyttet til fredag, sånn at hver fredag i på en måte den måneden, så blir det et tema på videoen og sånn som vi har hatt på søndager før. Jeg vet det at dere er veldig, veldig glad i matlagingsvideoene våre, og vi skal prøve å lage, altså det er ikke garant, altså... Selv om vi sier at det kommer matlagingsvideo hver mandag, så kan det godt hende det kommer en matlagingsvideo ekstra i uka, sånn en av de andre dagene også. Noen ganger så har vi jo matlaging som tema på bloggserien og sånne ting, for vi vet at dere liker det så godt, så vi skal virkelig prøve å få til mer. Fra og med januar 2017 så skal jeg også gå litt mer inn på det og budgetere maten, holdt jeg på å si. Altså, vi skal være litt strengere mot oss selv, og virkelig sette opp et budsjett, bruke tilbudene som finnes i butikkene, bla bla bla. Og det kommer vi selvfølgelig til å lage videoer om, sånn at dere får se det. Så følg med hvis det er noe som er interessant for dere, for Guro og jeg har noen par sånne triks og knep som vi gjerne vil dele med dere når det gjelder hvordan på en måte bruke mindre penger på mat, da. En annen ting vi vet at kanskje mange av dere helst vil se mer av, er sminkevideoer. Jeg og Pia, vi har vel kanskje vært litt sånn at vi har holdt litt tilbake på det, fordi at vi føler ikke at vi kanskje er noe sånn typisk beauty-youtuber som på en måte vet alt og kan alt om sminke og sånn. Men hvis det er noe dere ønsker, så skal vi absolutt prøve det å være flinkere til å legge ut sminkevideoer, fordi... Vi er jo veldig, altså når vi først sminker vår, så er det jo veldig enkle looker og sånn, men det, herregud, det kan jo være akkurat det dere vil ha, hvem vet. Vi skal jo også prøve det, og prøve oss å utvikle oss innen det da, og se om vi kan få til litt mer kompliserte ting etter hvert. Pluss at vi har blitt veldig glad i å filme First Impressions, så det kommer det til å bli masse av til året, for vi har en hel haug med ting som vi skal teste ut. Vi har også veldig lyst til å prøve å få til flere collabs i løpet av 2017. Om det er med folk vi allerede kjenner og som har vært med i videoer før, eller nye folk, det spiller ikke noen rolle. Men vi har lyst til å jobbe sammen
med flere mennesker og lage flere morsomme videoer til dere. Vi har også lyst til å ha flere giveaways. Jeg vet at vi har jo hatt noen i løpet av det året her. Men det har vært gøy å få til enda flere. Ja, det har det. Så det skal vi også prøve på. Vi skal selvfølgelig jobbe veldig for å utvikle oss og bare bli bedre og bedre. Et stort mål for 2017 er å få kjøpt et bedre kamera, blant annet. Ja. Vi krysser fingrene for at det går i orden, for at nå begynner det kamera vi filmer på nå å bli slitent etter mange år. Det siste 3-4 månedene har det vel blitt, så har vi faktisk fått til en del lookbooks. Vi hadde blant annet en bloggserie i september, var det vel, som bare var lookbooks, og det var så utrolig gøy å filme det. Så vi har lyst til å prøve å hvertfall få til en lookbook per sesong. Forhåpentligvis så blir det jo mer, men vi fortsetter å filme det så fort vi har antrekk vi har lyst til å vise fram. Mamma blir sikkert gjerne med, for hun er det ikke vanskelig å få med seg i videoer, så det er veldig bra. Litt sånn fra min sin personlige side, så vil jeg bare si det at jeg skal fortsette nå, og nå som på en måte januar setter i gang, så kommer det mest sannsynligvis til å bli muligheter for en del Pias vektreisevideoer. Nå skal jeg til legen i slutten av januar, og forhåpentligvis da bli henvist videre til kirurgen, så nå blir det ting satt i gang når det gjelder operasjonen min. Og jeg skal jo dele alt med dere, så jeg kommer til å oppdatere dere så fort jeg vet noe, og da blir det en del Pias vektreisevideoer, så jeg håper dere har lyst til å følge det. Og så er det jo dette med livesendinger. Vi startet jo så fint med lørdagskveld med Norway Twins. Så gikk jo jeg og fikk meg kjæreste da. Ja, så da ble lørdagskveldene ikke dedikert til Norway Twins. Nei, da ble det kjærestetid. Det var litt for... Hva heter det? For vi tenker på samme ord. Ja, men jeg vet ikke hva det ordet er, så vi sier det på en annen måte. Ja. Det ble en litt høy terskel å sette og skulle ha... En i uka. Ja. Det ble litt mye. Det vi har lyst til å prøve å få til er en i måneden. Vi lover ikke noe. Nei, dere kan ikke holde oss til det her og si, men dere sa i den videoen. For vi kan ikke love noe. Vi skal gjøre så godt vi kan og prøve å få til en i måneden. Men noen ganger så er det bare ikke tid til det, dessverre. Men vi skal prøve å bli flinkere til å ha det ofte i hvert fall. Oftere enn vi har hatt nå, for nå har vi ikke hatt en på kjempelenge. Nei, og vi synes det er kjempegøy med livesendinger. Mm-hmm. Og det å kunne sitte og snakke direkte med dere, og liksom svare på spørsmål, få videoideer, bare det å si hei til dere, det er så utrolig gøy. Vi har jo en til gode, for vi skal jo ha en livesending sammen med Helle. Det har vi ikke gjort enda. Nei, og vi har ikke hatt livesending sammen med mamma. Nei, jo, det har vi hatt, for det hadde vi på bursdagen vår. Det hadde vi på bursdagen vår. Stemmer det? Det var helt i mai, så det har jeg glemt. Men, ja. Nei, men Helle har ikke vært med på noen. Nei? Nei. Så da vet vi det. Et mål for oss for 2017 når det gjelder antall abonnenter. Nå er vi snart oppe i 1500, noe som er utrolig gøy. Forhåpentligvis så har vi 1500 når vi legger ut den videoen her på grunn av Instagram. Ja, det er to dager til, så jeg tror ikke det, men det er lov til å håpe vi krysser fingrene. Evig optimist. Ja. Men som et mål i 2017 så har vi lyst til å komme opp i 2500 abonnenter. Vi nådde abonnentmålet vårt ganske kjapt og langt over, vil jeg jo si, i 2016, så kanskje vi kommer over i 2017 også, men vi har i hvert fall satt 2500 som et mål. Det er 1000 abonnenter på 12 måneder. Let's do it! Yes! Jeg hørtes veldig usikker, men yes! Da var jeg sikker. En annen ting er jo det at, og igjen, det er ikke noe som er i vei, eller vi har ikke noe avtale med noen, men dere vet jo at jeg og Pia har snakket om før, at vi har denne ideen til denne kokeboka vi gjerne vil skrive, og vi vil gjerne virkelig begynne å jobbe med den i 2017. Fordi, altså, det er ikke bare å gi ut en bok, og jeg føler at særlig ikke hvis ikke du har en avtale med noen fra før, så er det i hvert fall ikke bare å gi ut en bok. Nei, da må du liksom finne noen som vil gi den ut også. For oss er det jo egentlig bare nå at vi har lyst, fordi vi er så glad i å lage mat, holdt jeg på å si, hele konseptet vårt dreier seg rundt mat det er enkelt å lage, som alle kan klare. For klarer vi det, så klarer du det. Yes!
Men vi har en sånn liten twist og litt sånn en personlig del av kokeboka som vi... Det her er jo bare noe vi nå leker oss med. Vi har lyst til å komme opp med oppskrifter. Vi har lyst til å utvikle oss når det gjelder matlagingen. Mm-hmm. Og det gjør vi på en måte mens vi da jobber med denne kokeboka som vi... Kanskje, mest sannsynligvis ikke, men forhåpentligvis klarer å gi ut en vakker dag. Ja, for det er som jeg sier, dream big or go home. Det er ikke jeg som sier det, jeg har hørt det i en film. Er det fired up? Jeg vet, jeg tror de sier det der, men jeg tror ikke det er dem som kom opp med. Nei. En av oss har det, og nå sier jeg det. Dream big or go home. Siste tingen vi skal snakke om i den videoen her er markeringen når vi når 2000 abonnenter. Den kan ikke jeg ta meg for jeg kommer faktisk ikke til å være i den videoen. Så Guro kan forklare dere hva som skjer når vi når 2000 abonnenter. Men PS, vi lover det skal ikke ta like lang og lang tid før vi legger den ut som det gjorde når vi nådde 1000 abonnenter. Men dere kommer til å skjønne hvorfor det er litt enklere å få til den her. Ja, det som er det at jeg vet det at dere alle sammen har veldig lyst til å møte. Dere har veldig lyst til å se Petter i en video. Og som jeg har sagt at han har ikke vært klar og har ikke hatt lyst, og det må vi bare respektere. Men jeg har nå fått ja til å si at når jeg og Pia når 2000 abonnenter, så skal Petter være med på... The boyfriend tag, er det det heter? Ja. Boyfriend tag? The boyfriend tag? Mhm. Den taggen, vet du. Da har Petter sagt at da skal vi svare på spørsmål, og dere kan stille oss spørsmål som vi kan svare på. Og det her er ikke noe sånn tull med at han kommer til å sitte med en plastikpose over hodet, jeg må si, eller noe sånt, og dere kommer til å se en i videoen. Da kommer dere til å se det kjekke ansiktet hans, og så kommer dere til å bli sånn, aaaah, ikke sant? For sånn blir jeg. Men ja. Og så liker jeg. Neida, så 2000 abonnent-spesialet våre, så blir da The Boyfriend Tag med meg og Petter. Stakkars Pia får ikke være med. Nei, jeg får stikke hodet inn sånn. Ja, så det var egentlig våre mål og planer for 2017. Timeplan har vi kalt det, men ja. Planer er greit. Det var mer riktig ord. Så vi håper virkelig at dere blir med oss i 2017. Hvis dette er første videoen av oss dere ser, så kan dere gjerne trykke på abonner under her et eller annet sted, og bli med videre på ferden inn i 2017. Bli med i Norway Twins-familien. Yes! We are family. Du-du-du-du-du-du. Yes. Men i hvert fall, tusen takk for at dere så på. Tusen takk for i år. Takk for alle kommentarer, takk for all støtte. Tusen takk for alle brev. Tusen takk for at de vi har møtt. Takk for at vi har fått møte dere. Vi håper vi kan treffe mange flere av dere i 2017. Et annet sånn som jeg kom på, ploing. Sånn, fordi i fjor så snakket vi om at vi skulle ha en meetup i Oslo i en park sammen med Helle. Ja. Det ble aldri noe av. Det skal vi få til i år. Nytt mål for 2017. Ja. Meetup i Oslo med Helle. Ja. Jeg slang det inn på sånn på sisten. Ja. Men da sier vi ha det. Yes. Og så får dere ha en flott nyttårsaften. Ja. Godt nyttår! Ha det!